Velkommen til en ny utgave av Latterpodcast, direkte, ikke helt direkte, det var blank løgn, jeg vet ikke hvorfor jeg sa det en gang, men vi i hvert fall på Latter på Aker Brygge, i dag med Vidar Hodnekvam og Ole So, velkommen begge to. Takk for det, tusen hjertelig. Dere klar for jul? Nei. Nei? Nei, det kom veldig, veldig bra på. Men jeg, du en av de mannfolka som handler gave i siste liten? Ja, i går var det bare rammer, få tak i rammer, bilder, baby, løsning. Og du, Ole? Det, jeg har liksom gitt opp det der å prøve å treffe nøyaktig det folk ønsker da. Så jeg ber om kontonummer og så overfører noe, vipser da. Ja, og det tar et sted mellom 30 og 45 sekunder. Så du har gått opp til å sette inn penger? Ja. Det er en veldig ærlig sak. Det jeg har gjort med ungen til Vidar. Ja. I stedet for at jeg skal gå ut, da kan jeg faen fikse det selv, tenker jeg. Denne vipsen er fra Ole, kan jeg sitte her nå? Ja, og det er gjort fra hjertet. En veldig ærlig sak. Ja. Vi må begynne med det som har skjedd denne uken, som vel må kunne omtales som en av de største gavene til komikere, nemlig ny regjering. Hva synes du om Ernas grep denne gang? Ja, det er jo ganske harde grep, da, vil jeg si. Det handler liksom midt imot i alle fall den røde folkesjelen, vil jeg tro. Det er ganske mange hissige folk på det der. Jeg synes det var veldig... Det på en måte, altså en ting er fiskeriminister, det liksom sånn, du har jo, ja da, nå Per Sandberg minister, men altså, du hører jo aldri noe om fiskeri. Det går jo bra med, det mye fisk, ikke det? Sant? Så det går fint liksom. Vi kommer til å høre en del nå da. Ja, nå kommer det til å bli bare manetene slå tilbake, og det kommer til å bli et helvete. Men Listhaug som innvandringsminister, den er jo, det er så slappende fes, altså. Ja, det liksom som om skolens bølle, bare ok, nå du presidenten, du. Hva synes du om bølle? Det blir, nå blir det ny bøllepolitikk. Alle får lov å bølle, på en måte. Det er veldig bøllete, da. Og jeg synes det virker som om hun bare sånn, nå gir jeg faen, liksom. Erna bare, nå kjører vi inn de verste vi har, og rensker opp. Ja, det synes jeg. Enig? Ja, altså det jeg tenker, det er, sånn, det er på en måte kjipt nok å bli byttet ut halvveis. Og det er sånn ekstra kjipt når du blir byttet ut med noen av disse folkene her. Det er liksom noe med det når du har mistet en stand-up-gig, da. Og så, nei, det blir jo ikke det, Ole. Vi gikk for hun Randi på kopi, for hun har litt gode vitser, så vi tenkte vi skulle gå for. Altså, det blir så mye tyngre, da. Ja. Liksom med Per Sandberg, det er han vi skal ha. Ja, for ingen av de andre, jeg vet ikke hvem noen av de andre er. Og jeg prøvde å lese, leste og glemte mens jeg leste. For du vet ingenting om hvem er det? Du har ikke peiling. Du vet bare hvem det er hvis et eller annet går feil. Hvis du aldri hører om liksom, en minister, så har de sikkert gjort en fin jobb. Ja. Jeg vet ikke hva departement, er det det de er? Er det det de er sjef for? Ja. Men er det sånn, dere nevner jo Per Sandberg, er det sånn at det blir lett dere nå å lage vitser på regjeringen med Per Sandberg inne? Jeg følte kanskje ikke vi trengte han inn i regjering. Altså, det er nok å ha han liksom på tinget der. Det er lett nok som det er. Men samtidig så, Per Sandberg-vitser er jo litt sånn, det er gjort veldig mye. Det blir sånn som dansken, svensken nå, men det er vanskelig å være veldig original da. Det blir gjort mye. Ja, jeg vet ikke. Det er sånn overkill. Ja. Ja, jeg vet ikke. Det er litt som en zebra med trebein og lapp på øyet. Det er for mye, liksom. Vel fornøyd med det bildet. Ja, fint. Jeg er enig. Nå har jo disse tre som da måtte gå ut av regjering, de er jo på sett og vis offer for en av de mest offentlige sparkingene vi har. Er det dårlig gjort av Erna å gi noen fyken midt i? Altså, det må jo være lov. Det, og de gjør det hele tiden. Altså, det er jo ganske vanlig å bytte ut, gjøre noe enn... Du føler sikkert at du må gjøre det, bare for å... Jeg må gjøre noen grep. Du har ikke vært i nyhetene de siste 2,5 timene. Ja. Men jeg lurer på om de på en måte har en sånn veldig pedagogisk samtale, og du har gjort en god jobb, og så på en måte er det den offentlige utdanningen rett etterpå, da. Eller om det bare er sånn her, du vet hva som skjer nå. Nå kommer du mobbet litt i media, og det er en del av gamet. Jeg vet ikke. Det er litt kjent å ha den på at du har gjort en god jobb, og så står liksom Per Sandberg og bjeffer ute i. Er det han?
Og du sitter der og kan alt om fiskeri og bare, er det kødd eller? Ja, for det tipper jeg var det første de sa, alle de som fikk sparken, sånn. Erna, bare si at det ikke er Per Sandberg som tar over. Nå var det jo bare en av statsrådene som gikk frivillig. De to andre fikk beskjed om å gå og var ganske tydelig ute i media at de ikke syntes det var noe ordentlig i det hele tatt. Ja. Er det greit for en toppolitiker å vise at det er vondt å gå, eller burde man prøve å holde seg oppe? Jeg synes det er litt rart at de gjør det. Så jeg gikk med avisen da jeg var liten, og da fikk jeg sparken. Men da sa jeg til alle at jeg bare sluttet. Bare, nei, det var, jeg hadde andre karrieremuligheter og tok litt andre valg. Da. Det var ikke helt for meg. Og det var for så vidt sant det da. Men jeg prøver jo ikke å si at jeg fikk sparken. Hvordan klarte du å få sparken? Det er lettere enn du skulle tro. Leverte du ikke avisene? Ja. Det var egentlig det. Det ene tingen som jeg jobber med. Ja. Godt jobbet. Ja, men så er det jo noen som er... Jeg hadde en sånn litt sånn vanskelig rute da, hvor det var gamle folk. Ja, men det var gamle folk. Dette må du forklare med. Ja, det var isete. Beskriv en vanskelig avis. En vanskelig rute, det er hvis det er vanskelige folk som motar avisen, som står og venter på deg. 7:55. Nå har jeg stått og ventet på deg i 5 minutter, liksom. Mens... ja, altså, det er veldig viktig for deg å få avisen nøyaktig til den tiden, da, for de har kokt kaffe og på en måte skal kose seg med denne BT-saken. Okay. Ja. Så det var vanskelig å være... Det var vanskelig å være precis. Så en vanskelig rute for deg, det er når kundene ber om det de betaler for. Ja, ja. Og er veldig rigide på det da. Ja, jeg skjønner. Er nøye på det. Ja. Ja. Det var kanskje mange som var tjent med at du valgte bort den karriereveien. Ja. Jeg har valgt bort mange karriereveier etter det. Så. La oss forlate regjering og avisruter. Denne uka så kom også den årlige oversikten over hva vi nordmenn har googlet mest i 2015. Det er jo en sammensatt liste. Av de tingene vi har søkt mest på er hva er popcorn time? Vi har stilt spørsmål om Snapchat. Mange har lurt på hvordan får jeg en ny kjæreste? Og hva skjer om Hellas går konkurs? Hva synes dere om Google-lista vår i 2015? Ja. Ganske spesifikk og bra. Egentlig, det har vært mye verre før. Og fornøyd med listen? Ja, før har det vært sånne helt idiotiske ting, føler jeg. Sånn, hvorfor er fargen rød? Liksom sånn helt idiotiske. Jeg har alltid vært sånn sjokkert over hvor dumme de tingene, som er liksom det de mest søker på. Men dette her er jo litt sånn, ja, jeg har lyst til å vite hva skjer hvis ellers bare er det ingen mer oliven, liksom, da, eller hva skjer? Altså, det er litt sånn dumme ting inni der også. Som er litt sånn rart at det er sånn, førsteplassen er sånn, hva skjer i denne komplekse Syria-konflikten? Og så er det sånn, hvem går ut av farmen? Det er liksom nummer to, altså, som halvparten er ikke helt på nettet. Jeg likte at det var googlet Che Suis Charlie, det var også en av de mest googlete. Jeg tenker, men det var jævlig mange som hadde profilbildet i Che Suis Charlie, som ikke helt visste hva det betydde. Og så bare, ja, det her virker som alle gjør, så jeg gjør det også. Og så bare, jeg er, ja, det må være greit. Jeg kan være Charlie. Jeg kan være Charlie. Positivt for menneskeheten at et av spørsmålene vi også stilte mye i år var hvordan kan jeg hjelpe flyktningene? Ja. Det er positivt for oss på denne lista. Ja, veldig, veldig fint. Det jeg reagerer litt på er, hva betyr jordskott? Hvorfor har så mange lurt på det? Jordskott. Ja. Hva betyr jordskott? Ja. Jeg vet ikke hva det er. Jeg vet ikke, jeg er allergisk mot jordskott. Da fikk vi jo svaret på hvorfor mange har lurt på det. Ja. Men vet du det? Nei. Nei. Det vet jeg ikke. Nå googler jo alle. Nå finner alle ut det. Ja. Jeg må gjerne legge det ut på Facebook-siden til Latter, gi oss svaret på det, så vi vet det vi også. Det er litt sånn trist da. Trist, det er kanskje litt gøy også, at folk googler hvordan å få seg kjæreste. Da tenker jeg at når du googler det, så da er du single en stund til i hvert fall. Ja. Det er ikke Google som skal ta deg gjennom denne perioden her. Helt ærlig, har du ikke på et eller annet tidspunkt sittet og tenkt tanken, kanskje ikke at du skal google det, men i hvert fall, hvordan får alle disse menneskene seg kjæreste? Jo, men jeg har jo mange spørsmål. Det er en helt annen ting. Ja. Hvordan får alle disse folkene her seg kjæreste? Det er et veldig godt spørsmål. For jeg har møtt disse folkene, og det er helt sinnssykt at noen har lyst til å ligge med dem, liksom. Men hvordan jeg får meg, har jeg aldri lurt på der. Altså, og hvis du søker på det, så får du så mange forferdelige. Jeg har masse spørsmål som jeg ikke vet svar på, som jeg lurer veldig på. Men jeg går jo ikke til Google for alt. Og det er jo en av de tingene jeg ikke går til Google for. Jeg så en av dem var sånn, hva skjer etter døden?
Og tenker, da har du veldig tillit til Google her. Det er på en måte vitenskapsmenn gjennom mange år som måtte ikke klare å bevise og gi noe tydelig svar. Men topptreff her. Ja, men hva sier Google? Hvorfor gjorde ikke Newton bare det? Nå var en av de tingene vi også søkte mye på, eller i hvert fall mange søkte mye på, hvorfor kommer ikke avisen til tiden? Du har ikke startet opp igjen, Ole. Det kan jeg si, at det er nok fordi at avisbudet har litt andre ambisjoner i livet, og går litt andre karriereveier da. Og mye vanskeligere ruta. Var det noen søk dere savnet på denne listen? Jeg følte han var litt vasket, denne listen. Fordi at jeg synes alltid at det er kanskje litt grovere emneord da, når folk søker. Du sier at her er det juks? Jeg følte at det var kanskje, jeg vet at Facebook er sånn, det var det mest googlet i hele verden. Eller vet, har hørt av en fyr som har hørt, altså sant? Det, på det nivået vitenskapen ligger. Men det var ingen seksuelle emneord, og jeg sjekket alle. Det samlet du? Jeg synes det var kanskje litt rart. Da. Så mye som jeg har søkt på det. Ja, hva faen? At ikke det, at ikke mine søk gjør så jævlig på denne listen, synes jeg er litt rart. Ja. Savnet du noe videre? Nei, det er det samme. Jeg nekter å tro at det er liksom ikke... For det virker, hver gang det bare kommer en ny kjendis, så er det liksom sånn, naken, det er det første man søker på, liksom. Ja. Eller folk da, søker på. Ja. Ok. Ja. Antar jeg. Har jeg lest kompis? Det er det samme greiene som deg. Ja, ja. Nå har vi jo fått litt av det her, men hvordan ville lista sett ut dersom den bare var basert på deres søk? Ja, den må vaskes litt, men... Nei, det er bare oss, kan være. Ja, Det er kjedelig på Google. Ja, det er ganske likt. Det er mye av det samme. Så det er kjedelig googlere. Ja. Jeg googler sånn at jeg skal ha subtitles på ting jeg har lastet ned lovlig. For de kommer ikke med lovlige subtitles. Nei, og du vil jo ha lovlige subtitles problem. Til de lovlige filmene du har delt. Lavproduksjonsnedlastningsselskap. Ja. Da avliver vi myten om at komikere gjør artige Google-søk. Den stryker vi. Er dere Star Wars-fans? Ja. Åja. Oh, ja. Oi, fortell litt om periodene som har gått videre. Tiden opp mot ny Star Wars-film. Hvordan har det vært for deg? Nei, det har jo vært røft siden... Siden den nummer én kom, som var nummer én og ikke, altså, dere skjønner hva jeg mener, sant? Den som kom nå i 2001. Ja, det gjort veldig vanskelig der da. Nummer én, altså, altså den som kom som nummer fire, altså, men... Altså de tre som var dritt da, som er de nyeste, de tre var jo helt ferdelige. Altså det er det verste jeg har sett. Altså sånn, jeg elsker Star Wars, og jeg gikk og så den, og sånn, det er bra, sant? Det er drit, altså det var så forferdelig. Men nå virker det som de har liksom reddet inn... Og gå tilbake til ikke bare masse sånn blue screen og green screen, men nå er det ekte ting da. Så jeg gleder meg veldig til å se den da. Jeg må bare få babyfri til å få sett den, så det blir sikkert på nyåringen. Men jeg synes det som er litt gøy da, er at de ikke har gått vekk fra... Tenk sånn, de gikk jo på et dundrende underlag, The Dark Side, i de andre filmene, sant? Og dette er jo etter liksom, de filmene. Men de har liksom ikke gått vekk fra de uniformene, som virker jo veldig dårlige til de der stormtroopers'a. Altså det er jo liksom, i ene filmen så skyter de med pil og bue, og de bare, pil og bue liksom, og du er en space soldier. En ganske dårlig uniform da. Og de bare godtar bare, ok, vi er Dark Side. Samme uniformene? Yes, ja, men vi er med. Han er kveler med tankeduden, han er ikke med. Ok, ja, det var jo litt bedre da, så litt bedre HMS denne gangen liksom. Altså, synes jeg de bare helt ukritisk ble med på. De traff aldri, jeg tror de traff en i den første scenen, da traff de en sånn rebell. Pew! Det er siste gangen de treffer noen i alle seks filmene med de gønnerne sine. Liksom. Det er de dårligste gønnerne i hele universet. Men de bare, er det samme gønnerne? Ja, dette kommer til å gå bra, liksom. Det er prosjektilet går så sent at du kan se. Ja. Du kan se han. Prosjektilet går igjen. Nei, vi er 10.000, han er en fyr med et sverd, han slo oss. Det er jo veldig kjipt. Ja. Så synes de er positive, altså, de er veldig optimistiske, de som er med på Dark Side. Da. Noe som er jo litt sånn ironisk. Jeg har ikke sett, altså jeg hadde ikke sett Star Wars inntil nylig, så på grunn av alt denne maset og fjaset rundt det nå, så har jeg liksom sett de seks filmene da, i kronologisk riktig rekkefølge, bare sånn over de siste ukene. Ja. Ok, og hva er dommen? Nei, det tar meg ikke sånn som Vidar som har vokst opp med det da.
Eller vet du, vi like gamle. Ja, ja, men vi hadde ikke VHS. Jeg gikk med avisa. Altså, nei, det var fint. Det var bra. Og jeg synes også de tre siste da, som er originalen på en måte, det var de beste også. Men det er ikke sånn at jeg har jo ikke barn, men har ikke giddet å gå og se den heller. Det er ikke det. Jeg mangler ikke barnefri, det er ikke det jeg venter på. Jeg bare venter på at jeg skal kjede meg nok, da. Så ja, går det går på dagtid. Ja. Mm. Ja. Japanerne slår seg på brystet om dagen, og ikke vet jeg hvorfor de har brukt tid, krefter og ressurser på dette, men de har altså klart å finne opp en spray som lukter katt. Og de sier så stolt i presentasjonen av sprayen sin at nå kan du lukte katt hele tiden om du vil, og du kan få sengetøyet ditt til å lukte katt. Du kan få gardinene til å lukte katt. Hva tenker dere? Det er en veldig rar lukt å skulle på en måte simulere, synes jeg. Jeg vet ikke hva det lukter engang. Nei, men jeg tenker det må jo være litt sånn for deg som har liksom rødt hår og fregner og allergi. Astma og allergi, ja, ja. Allergisk mot livet, liksom. At du kan på en måte få føle litt på lukten av katten uten å på en måte hovne opp og slutte å puste og hele lenge. Ja, ja. Ja. Det tror jeg kommer til å gjøre det. Jeg er sikkert allergisk mot den sprayen også. Men jeg har et spørsmål. Hvor mange katter vil du lukte? For det er stor forskjell på altså, to katter, normalt menneske, fire katter, syv katter, fucking crazy. Altså, det er stor forskjell. Man har aldri hørt noen på en måte si, altså referere til kattelukt som sånn, å, her er det jo sånn frisk, det er sånn frisk kattelukt. Det lukter alltid kattepiss, det er alltid piss. Ja, det er alltid sånn hell, uff, her. Ja. Ja. Det er aldri sånn, her lukter det frisk katt. Faen, her lukter det katt. Ja, det er jo det meg som. Kjøp sånn fra Japan nå, vet du. Har ikke hørt om det. Det er trendy, det er trendy. Ja, det er veldig rart. Så dere kommer ikke til å kaste dere over internett og bestille kattespray med det første? Du burde jo gjort det. Sjekk, sett hvor allergisk det faktisk er. Jeg er jo sammen med veterinær. Se om hun bare, det er en katt her, i fare. Men Vidar, kan ikke du gjøre oss den tjenesten å bestille en sånn kattespray? Jo, og gi oss en rapport på nyåret? Jo, det kan jeg. Hvordan dette fungerer? Så har du adrenalin i hånd. Ja, ja, ja. Ja, det er fint det. Før vi ønsker god jul, ukas latterligste, hvem vil dere nominere, Vidar? Jeg må si Erna Solberg. For det er hun som får jo til alle disse byttene her. Det er hun som bør jo, jeg vil at de. Det er hun som må bare, nei, nå må vi forsøke meg å få litt empati inn i denne regjeringen. Men nei, sier Erna. Så hun er ukens latterligste, for min del. Ole? Det, for meg så må det bli hun her Kim Kardashian som har født en sønn, og så skal hun spise morkaken sin. Hun skulle spise den fordi at forrige gang så var hele familien stod, hele familien var deprimert av fødselsdepresjoner. Hun og Kanye og sikkert ungen også. Så da skulle hun spise morkaken sin for å ikke bli deprimert. Og hva hadde hun egentlig å tape? Og jeg tenkte, du kan jo hende opp med å måtte spise din egen morkake. Det høres ikke ut som vinner, det høres ut som du har tapt et jævla sykt verdemål, tenker jeg. Jeg burde aldri tippet på det, så det, jeg måtte jo. Og så stod det også at det fantes flere bøker om oppskrifter, det er hvordan du skulle tilberede en morkake. Altså det fanns flere, mer enn én, som er helt sykt i seg selv. Det er marked for ja, flere bøker, liksom. I et så snevert marked. No taco, liksom. Ja, ja, jeg har gledet seg til Hellstrøm på en måte. I dag skal vi lage en morkake. Altså det er veldig bra greie det. Så Kim Kardashian fra deg, Ole. Kim Kardashian fra meg. Du, dette har vært hyggelig. Siste latter podcast før jul, så riktig god jul til dere. Takk for det. Så ses vi og høres på nyåret. Det gjør vi. Ha det bra!